Ok, mine mannlige damer, nå vil jeg at dere skal følge nøye med. I 1971, i 1974, i 1975, 76, 78, i 1980, 82, 83, 85, 86, 1988, i 1989, i 1990, 91 og 92. Hvem har på en eller annen måte vært med i Grand Prix alle de årene her? Jahn Teigen, riktig! Grand Prix-konge nummer én har ikke tenkt å gi seg, og i kveld møter han med Melodi H, Jackpot. Men han har gjort andre ting mellom Grand Prix-finalene. Han har blant annet vært programleder i NRKs Midt i Smørøyet, og han har vært bøddel i musicalen Witch Witch i London. Nå for tida så driver han og spiller inn en ny plate, også den i London. Og nå er det 1993. Vi ønsker Jahn Teigen velkommen til en Grand Prix-finale for 16. gang. Evig møter kun den tapre. Han har skrevet noter og munnsvær og synger sjøl Jackpot. Her kommer han. Beinskreveren Jahn Teigen! På et skap inne i skapet bor jeg er programleder, deler ut gevinst, alle kan vinne hos meg. Jorda er flat.